fredag alle sammen. Vi skriver første dagen i oktober. Det er fredag, og vi ser frem mot kamp. Lørdag 16.00 kommer Ringerike til DNB Arena. En hektisk uke går mot slutten. Vi har allerede spilt to kamper. Senere torsdag kveld, da slo vi Sparta 2-1 i Sparta Amfi. Vi skal se litt på kampen lørdag, som vi i Oilers har valgt å gjøre en liten spesiell vri med tanke på å invitere noen på kamp. Terje, hva er det vi gjør i morgen i forbindelse med kampen mot Ringerike? Nei, vi har valgt å ta den aldersgruppen som ble litt rammet i fjor, spesielt i forhold til vårt prosjekt Behold kokken på, og ønsker å invitere de inn på kamp. Og tiendeklassingen, nå er meg og deg såpass modne menn at vi er ferdige med den delen av ungdom hjemme, men det er jo en gruppe som har gått glipp av mye. Det har de, og igjen da, dette prosjektet vårt er et viktig prosjekt for oss. Det er et av våre eldste prosjekt. Vi har alltid hatt mye glede av å invitere dem på kamp etterpå, og så lenge de har gått glipp av dette, så hadde vi veldig lyst til å realisere dette i sammen med vår samarbeidspartner SFF. Da håper vi at det kommer mye tiendeklassinger til oss mot Ringerike. Litt hockey, Terje. Du er jo en gammel staute bekk på Stjernen. Knakk du mye fingre i de tid på isen? Jeg har knukket litt, ja, men det er noen år siden. En som knakk fingeren på morgentrening i går, han spilte samme kveld. Han spilte i Sarpsborg. Han er fra Sarpsborg, men han er vår. Her er Tommy Kristiansen. Ja, nei, det var utrolig deilig. Det var godt å være litt på Østlandet, og spesielt å komme tilbake med trepoengen. Det har vært en ekstra fin tur. Sarpsborg fullt hus, og holdt på å si stormende jubel, i hvert fall frem til vi vant. Ja, nei, det var fryktelig bra stemning, og Sparta-fansen gjorde et kjempe show rundt matchen, men jeg synes vi var bedre fra startemål og vant fullfortjent. Og det var deilig at vi fikk to mål der, og jeg føler at det her snudde litt, selv om jeg ikke synes vi har spilt så dårlig. Så jeg synes vi har spilt ganske bra, og vi har ikke klart å skape sjanser, men i går fikk vi en viktig seier og tok dem som lå på førsteplassen, så det var ekstra deilig. For dette var tre poeng til oss etter to, holdt på å si, poengløse kamper. Kommer ikke vår så verst, egentlig? Nei, jeg synes ikke det. Vi har jo ligget på rundt 40 skudd på begge matcher, og det er små marginer også, og mål preger kamper. Men vi har ikke gitt oss, og vi visste at vi skulle ta Sparta, og jeg synes vi gjorde det på en kjempebra måte, og vi får vel bare fortsette nå. Jeg må nesten få lov å spørre deg, kan du vise fingeren? Ja, den er litt vond i dag. Hockeyspillere, Tommy, brekker fingeren på morgentrening og spiller kamper. Det er ikke verst det? Nei, det er ikke det. Det var en viktig match. Vi hadde tatt mot Frisk der, og vi skulle møte serielederen, og jeg ville absolutt ikke stå over noen kamp da. Og gutta betyr alt for meg å lage først, og det er det lov å krige litt ekstra. Ringerike DNB Arena? Ja, Ringerike har vært kjempegod i år. Tatt poeng mot mange av topplagene, så vi må være ordentlig på i morgen, og håper det kommer flest mulige fans og heier oss frem til seier. Vi krysser fingrene med for at Tommy er fit for fight når Ringerike står på motsatt side av isen. Og kampen den går altså av stabelen lørdag. Nedslipp det er 16.00. Billett det skaffer du deg på ticketmaster.no eller i billettluker som åpner to timer før kampstart. Og er du tiendeklassing? Kjenner noen tiendeklassinger eller kanskje har noen i huset eller i gata? Da er du spesielt invitert, og da er billetten betalt. Velkommen.